President. Høyre deler forslagsstillernes bekymring når det gjelder bruk av tvang i psykiatrien. Å bli tvangsbehandlet innebærer en alvorlig krenkelse av den enkeltes integritet, og bruk av tvang må så langt som mulig unngås. Bruk av tvang krever en avveining mellom hensynet til integritetsvern og hensynet til samfunnets omsorgsplikt overfor mennesker som er ute av stand til å ivareta sine egne interesser. Og hensynet til vern av den enkeltes integritet tilsier at det bare unntaksvis og på svært strenge vilkår skal kunne gis helsehjelp uten pasientens samtykke. Selv da må det være en del av behandlingen og som er basert på omsorg, nærhet og trygghet. Bruk av tvang kan få konsekvenser for det gode forhold og den tillit som er opparbeidet mellom pasient og behandler. Det kan skape angst og utrygghet i en situasjon hvor nettopp det motsatte er avgjørende. SINTEF Helse har gjort en analyse av tvang i psykisk helsevern, og i undersøkelsen kommer det fram at det er store variasjoner i bruk av tvang mellom helseforetakene. Det viser at pasientenes rettssikkerhet ikke er tilstrekkelig ivaretatt. Regjeringen må nå intensivere arbeidet med å sikre at helsetjenestene følger de retningslinjene som er vedtatt, og at vilkårlige forskjeller i bruk av tvang mellom ulike behandlingsinstitusjoner blir redusert. Vi vet at pasienter med dårlig levekår oftere enn andre utsettes for tvangsbruk, noe Helsetilsynet også har påpekt. Derfor er det avgjørende at det sikres bedre helse- og omsorgstjenester, særlig for alvorlig psykisk syke. Tvangsbehandling må ikke brukes som et virkemiddel fordi det mangler kompetanse, fordi det mangler fagfolk og fordi det mangler økonomiske ressurser. Høyre støtter forslaget om å be regjeringen legge fram en stortingsmelding om bruk av tvang for å bidra til å styrke tilbudet til brukerne og redusere omfanget av tvangsbruk. Og det må også foretas en kartlegging av konsekvensene ved bruk av tvang innen psykisk helsevern. Høyre øremerket i sitt budsjett for inneværende år 300 millioner til samhandlingstiltak og ambulerende tjenester, blant annet innenfor psykiatrien. Og i tillegg så foreslo vi å styrke helsestasjonens arbeid for utsatte familier med 25 millioner, og det var skuffende at regjeringspartiene ikke kunne støtte disse forslagene. Høyre mener det er helt avgjørende at vi fortsetter å styrke det forebyggende arbeidet og bygger opp bedre tilbud slik at pasientene kan få hjelp før de utvikler akutt sykdom og utsettes for tvang. Og opptrappingsplanen for psykisk helse har ført til bedre tilbud for flere områder, men en rekke målsettinger er ikke nådd, viser en rapport fra Statens helsetilsyn. Det er flere eksempler på at tilbud innen psykisk helsevern legges ned bare knapt 3 måneder etter at opptrappingsplanen ble avsluttet. Og Mental Helses Ungdom aksjonerer nå gjennom en postkortaksjon for å advare mot kutt i tjenestetilbud til barn og ungdom. Og jeg vil jo gi honnør og støtte til de unge som engasjerer seg. Etter at opptrappingsplanen er avsluttet, er de vitne til at tilbudet til ungdom med psykiske vansker trappes ned rundt om i landet. De får stadig signaler om at det kuttes i psykolog- og helsesøsterstillinger i flere kommuner. De er bekymret over at det foreslås kutt, og at det er forslag om nedleggelse av tilbud til barn og unge, blant annet ved ungdomspsykiatrisk avdeling i Sykehuset Telemark og Hagen behandlingssenter i Hedmark. Og Mental Helses Ungdom får støtte av president Hofgaard i Norsk Psykologforening, som sier at det også ser betydelig kutt i tilbudet til psykisk syke, både i kommunene og i helseforetakene. Dette handler om barn og unges fremtid, og vi vet at 15–20% av barn og unge i Norge har nedsatt funksjonsevne som følge av psykiske vansker. Derfor må helsetilbudet bygges opp og ikke kuttes. Disse forholdene må statsråden nå ta tak i. Vi aksepterer ikke at psykisk syke, både unge og voksne, blir en salderingspost i kommunenes og helseforetakenes budsjetter. Og det er nødvendig å styrke det forebyggende arbeidet og utvikle flere lavterskeltilbud og ambulerende tjenester. Det må sikres bedre tilgjengelighet til psykisk helsevern, og kompetansen for behandling av psykisk syke må styrkes både i kommunene og i helseforetakene. Det er disse tilbudene som ville kunne gi et bedre tilbud og samtidig redusere bruken av tvang. Og avslutningsvis, vil jeg støtte Høyre gir uttrykk for at vi vil støtte Venstres gode forslag, som ber regjeringen sørge for at det utarbeides undervisningsmateriell for helsepersonell innen omsorg for demente, psykisk utviklingshemmede og psykisk syke om rett bruk av tvang, og at materiellet fokuserer på prinsipper om bruk av tvang, etikk og juridisk regelverk. Det tror vi er helt nødvendig skal vi få en trygg behandling.